Entonces cometo un menor esto. ¡Oh! Sí. Es que Sniper und Hühnli lüften. Oh my god. Nein. Wo ist schon einer? Steig, Gemon. Da fäng ich erbrückt dann. Oh, ich hätte doch nur noch Bamte. Ja, du freibst schießt ein RPG vor so viel. Ja. Er hätte doch nur noch Bamte. So küsst genau. Jag tror hon healar sig då. Socker. Är det sockerskinna? Nope. Det där är mitt kill. Han lider sockerskin kill. Det är push push, det kills jävlar. Oh my god, kunde hitta ett kill. Hittet han 150? Hvis jeg ikke får det killet nå. Hittet han 150 nok? Det er jævlig. Det pusher han, det pusher han. Lukket han. Der, der, der. Folk over oss. Å, du bygger meg inne. Nei! Lør! Å, det er så lukket! Det er mange der, det er mange der, det er mange der. Kom opp her. Trenger hjelp. Ja. Jeg kommer opp. I'm out of here. Det er med meg. Oppe med meg. Se nå, jeg skal impulse den. Ja. Impulse den. Nice. Oj, Max har 6 liv. Men det är shield då. Det är shield. By the way, I got sniper ammo. Minus, minus, Marcus. Oskar, locka den, Oskar, locka den, Oskar, locka den. Får du hitta någon 88? Det är Mikkel. Yes. Ja, nydelig. Cash. Kanskje jeg får det killa. Marcus. Jeg måtte Markus et... Jeg har syklet... Markus har drept meg! Ta han! Best. Det er i hvert fall bra. Det er bare at han skyter tregt. Trenger dere ammo til noe? Trenger dere ammo til noe? Åh, det funker! Åh, det lille skulltrooper! Det er som en lille skulltrooper. Åh, det er 50! Åh, det var de til. De blir wrecked, ass! Det der er ikke ekte skulltrooper. Jeg bare tar skulltrooper, men at jeg ikke... Oh my god, han er god! Jeg fikk ikke sånn at han ble døden! Flipping god. Oh my flipping god. Oh my flipping bob. Push, push, push. Hittet han 44. Han, sorry, jeg må ha litt everyone. Han er no shield. Oh, Markus. Det er to mot oss, dere. Vi vinner. Vi vinner. Åh! Oh my god, jeg drepte meg nesten ikke.
Let's go. Det var inte bra. Vi ser klart, det var Ruby. Or nothing.